Kall det politiintuisjon, Taco. Det er et eller annet med han James Bond-fyren som ikke stemmer. Det er sant, sjef. Det er noen med de lår i mosen. Vi drar tilbake igjen. Norge forteller meg at svarene ligger i leiligheten til Karin Matteson. Som James Bond bor i. Hva faen gjør dere her? Hva faen gjør dere her? Jeg fikk en rar melding om å møte opp her! Hei! Hei! Ta det med ro! What the fuck, Karin? Jeg trodde vi drepte deg. Jeg trodde at vi drepte deg. Jeg og Santa Lucia skal overta verkstedet. Vi skal stjele blånissenes oppskrift på blågodt. Og gjøre hele Nordpolen til våre slaver. Aldri mer julepresanger. Bare blågodt, blågodt, blågodt. Hele verden skal bli avhengig av blågodt. Hva faen skjer? Skal han fucke opp på hele... Velkommen til Karins rap show, motherfuckers! Where are all my niggas out there? Uansett. Hvis Jesus sin plan er å fucke oss alle, så er vi nødt til å komme ned for kjøpet. Vi burde... Hva mener du vi? Hvor dum er du egentlig, Hassan? Tenk over hvilke alternativ du har. A. Du kan ta med deg den stygge rottegjengen din og forsøke å ta Crazy Jesus på egen hånd. Eller B. Du kan slå det samme med oss og faktisk ha en sjanse til å ta den. Rottegjeng? Bandshot, fuck deg, jeg melker Trine. Aldri snakker med gjengen min sånn. Wow. Foreslår du at vi skal drepe Jesus? Det er enveis billett til helvete, ass. Er du skadet? Så. Vi trenger jo ikke drepe han selv. Vi må få noen som virkelig ikke liker han til å gjøre det. Wow, hva er det lukter? Ser ut som at det er taco. Det er definitivt noe som ikke stemmer her. Jesus Christ! Tror du Jesus er innblandet? Hæ? Nei, så klart ikke. Han er jo bare frelser. Herregud! Det?